var her på hingstutstilling første gang i 1978, og har vært her i veldig mange år etter det. Det er jo fordi at fjordhesten er en stor del av livet mitt. Jeg har jo drevet med avl og oppdrett av fjordhest i mange, mange år, og brukt fjordhesten aktivt i barne- og ungdomsarbeidet i mange år. Så det med å plukke ut avlsdyr, det er jo noe som interesserer meg veldig, og jeg har jo vært her med ganske mange hingster selv opp gjennom årene. Nei, det med seleksjon av gode avlsdyr, det er jo veldig viktig, og det er noe en gjerne vil være med på. En vil jo at det beste skal fram, og en vil jo gjerne at neste generasjon av fjordhest skal være enda bedre enn den generasjonen vi har i dag. Utviklingen har vært veldig positiv. Vi har fått en god sportshesttype. Vi har fått en hest som markedet ønsker, og det er noe vi må beflitte oss på.